God kveld, folkens. Da er det ny pratevideo på gang. I dag skal jeg prate om noe jeg fikk inspirasjon til å prate om da jeg så på programmet Torp på NRK Vestad. Da var det intervju med en Storbritannia-ekspert, får vi si da. En ekspert på Storbritannia og England, og de pratet om brexit i 2019. Det er ikke brexit jeg skal prate om, men jeg skal prate om Storbritannia, min fascinasjon for det landet. For jeg er veldig fascinert av England og Storbritannia. Ikke nødvendigvis London, men landsbygd, altså småbyer og områder av naturen rundt i Storbritannia fascinerer meg veldig. For jeg ser en del programmer derifra. Jeg ser blant annet en serie på NRK som heter Et enklere liv. Og det er en britisk produksjon, der det er en brite som drar rundt i forskjellige land og oppsøker folk som bor litt avsidesliggende til og bor på en enklere måte enn folk flest. Litt sånn engelsk versjon, engelsk versjon der ingen skulle tro at noen kunne bo. Så nå den siste sesongen, så er det vært fra forskjellige plasser rundt i Storbritannia, Wales og Skottland og litt sånn. Og jeg må si at jeg er veldig fascinert av naturen og omgivelser oppi der, hvordan enkelte folk bor og lever. Det fascinerer meg veldig. Og det betyr at jeg er veldig begeistret for Storbritannia og England. Så hadde jeg ikke hatt angst og hatt litt mer reiselyst, så er det mange plasser i England og Storbritannia kunne tenkt meg opplevd. Men med min reiseangst og flyskrekk så blir det bare med tanken, men inni hugget mitt da, så er det mange plasser i England og Storbritannia kunne tenkt meg å sett og opplevd. Blant annet der de spiller inn mord og mysterier, for eksempel. Og der krimserien Vera blir tatt opp, det var veldig fine omgivelser. Hvis du har sett på Vera, så ser du at du kjører rundt i mange sånne fine landskaper. Det er noe som fascinerer meg. Jeg er veldig glad i britisk krim, for å komme litt inn på det. Veldig glad i britiske krimserier. Vera og Morse og Frost og... Ja, det er veldig mange gode britiske krimiserier som jeg liker godt. For jeg synes brite har en egen fin måte å lage krim på, så den tiltaler meg veldig. Det er det ingen tvil om. Så jeg er fascinert av England på flere måter, men vet ikke alt som fascinerer meg. Ting med kongehuset som mange er opptatt av, det bryr meg katta om. Og det som har med brexit å gjøre... Da den debatten rasen som først, det bryr jeg meg heller ikke om. Så det er hovedsakelig at det er hvordan folk lever ute på landsbygda og litt av naturen og landskapet der. Og litt av kulturen, liksom hvordan engelskmennene er da, på en måte. Som fascinerer meg. Så til alle land i verden så er nok Storbritannia et av landet jeg er mest begeistret for. I tillegg til Italia, som liksom er favorittlandet mitt da. Så er det kanskje Storbritannia det andre favorittlandet mitt. Så i fantasien kunne jeg tenkt meg rest til. For jeg har aldri vært i Storbritannia eller England. Men jeg har, inni meg, så har jeg veldig lyst til å besøke det. Men jeg klarer ikke på grunn av angsten min. Så England, der er det... Ja, fish and chips er jo en ting jeg er veldig glad i. Det er noe jeg har adoptert for engelsk med England. Senere år har jeg vært veldig begeistret for fish and chips nede på gatekjøkken og sånn. Så hvis de har fish and chips, så kjøper jeg det her selv om jeg ikke får de avgiftspapir her i Norge, da, slik en får i England. Hvor lykker det? Og så er det sånne store herregårder og slott og sånn. Jeg så en film i går som heter Jane Eyre, som er skrevet til høyre Charlotte Bronte. Bronte, du tar jo sitte der, men Charlotte Bronte da, som det skrives. Jane Eyre, det tror jeg var en britisk film, en britisk bok som er basert på. Og derfor å se sånn gods og sånn slott og sånn herregård og sånn, det er jo veldig fascinert av engelske gods og herregårder og sånn og slott. Det er jo fascinerer meg veldig. Derfor liker jeg å se litt sånne gamle filmer med gammel handling da, ifra England og sånn. Så det er veldig artig å se. Så har jeg sagt litt om mitt forhold til Storbritannia. Da avrunder jeg her. Takk til dere som har sett på, så høres vi en senere anledning. Ha det bra så lenge alle sammen.